Men først, denne uken så kom a-ha med livealbumet fra sin verdensturné. Her er han, Norges ubestridte popstjerne. Ta imot Morten Harket! Hei, hei. Velkommen, Takk for det. og gratulerer. Takk for det også. How Can I Sleep With Your Voice In My Head er titlen på et dobbelt livealbum som er kommet denne uka. Ja, er det dobbelt? Ja, det er noen doble og noen Det er noen enkle, dobbelt eller sånt, og tror noen jeg. Du har kanskje ikke hørt det, men det er... Nei, jeg vet at noen var enkle i hvert fall. Men det har fått veldig god mottagelse. Det var jo også en utrolig turné, dette her. Hvordan tenker du tilbake på den? Altså, egentlig så ser jeg vel live-albumet som et slags dokument på en periode for oss nå, som startet med comebacket, kan du si. Med da det albumet, nå husker jeg ikke titlen på det i farta, men i hvert fall det første albumet der, og så en fantastisk turné, som egentlig tok oss litt på senga, altså hele mottakelsen. Ikke minst også her hjemme. Det var rett og slett uventet over lang tid. Med Valhall-konsertene, og så fortsatte det. Det var jo helt nødvendig for oss da å følge opp med et album til. Og med enda en turné. Altså, vi har for så vidt hatt flere turnéer, men det var 2 hovedturnéer. Når det står sånn, og det er 30 000 mennesker som står der, og mange vil huske Ullevål Stadion blant annet, er det et utrolig kick hver gang? Ja, det er altså... Det du lærer deg, det er jo for det første å ikke ta noen ting for gitt. For det er det aldri noen grunn til, rett og slett. Og det er mye som skal falle sammen, på en måte. Da mener jeg ikke ramle sammen, men altså sammenfalle. For at ting ikke skal falle sammen. Det skal mye til, rett og slett. Det er en symfoni å orkestrere nærmest, og dirigere. Altså. Ja, og det eneste instrumentet du har er jo... Og nå mener jeg ikke bare på scenen, men i det hele tatt hele reisverket fra du sitter der med gitaren og stemmer den og skal lage nye låter, til du står til slutt på en måte på scenen. For det er nærmest en slags pyramide du klatrer opp, altså et fjell du bestiger. Men jeg tenker på, du har jo denne stemmen din som nordmenn kjenner veldig godt etter hvert, og som du vel kjenner bedre enn noen. Og jeg tenker på, eller kanskje kona di, jeg vet ikke. Nei, altså ørene mine lukker seg litt når jeg synger, da, så jeg hører ikke så godt hva jeg gjør selv. Nei, du står alltid med en finger i øret når du synger. Er det det der? Jeg skal ta ut den. Ja, kanskje det. Nei, det er bare én finger. Hvorfor? Ja, for du har ikke prøvd begge? Nei, jeg har for sånn prøvd det, men jeg tror ikke jeg har gjort det Da handler det om andre ting. Ja, men hvorfor står du med den fingeren? For jeg har ofte sett du gjøre det. Ok, har du tid til dette? Ja, det er en lang forklaring. Ja, det er jo ikke et enkelt bilde, altså. Men når du står på en scene, så er du veldig ofte den som har dårligst lydforhold. Du hører ofte dårligere enn noen andre i hele rommet hva som skjer. Og det er fordi du står midt i et kakofoni av lyd fra de andre som skal være med i bandet og spille samtidig, ikke sant? Lyd på lyd. Altså, du må lukke litt for å høre deg selv, da? Ja, du må det, og du baserer deg jo på svingninger. Altså, du har en resonansbunn i hodet, for eksempel. Flere, for så vidt. Det spørs jo fra... Nei, ja, det gjør det, men du har uansett det. Selv om du er sylte forkjøla, så er det resonans, altså. Men det er nettopp det som skjer når du blir forkjøla, så ødelegges den normale akustikken. Så lyden fra en gitar, det handler jo en ting er utgangspunktet for lyden, selve kilden til lyd. Og så har du hvordan den forplanter seg i et akustisk rom, som skaper mye av det som er selve lyden vi kjenner igjen. Men den ødelegges ofte hvis du torpederes av andre svingninger. Så du kan til og med fordreie det, slik at jeg hører kanskje en halv tone høyere. Altså du kan synge helt surt, og tro at du synger helt riktig ut fra det du hører. Men opplever du det noen gang? At du bommer, rett og slett? Ja, absolutt. Veldig ofte hvis dere hører en artist som synger falskt på scenen eller på TV, så er det på grunn av lyttingen.
Det er ikke fordi de ikke kan synge rent. Vi skal ja, altså det som er greia, er jo at når man er a-ha, og når man er blitt så svære som dere er, så må dere leve med at det er en del som kopierer dere. Det har du kanskje opplevd noen ganger. Og to som ikke har noen blygsel med å prøve seg på den der litt høye, lange, er våre egne Steinjo og Erlend. Du skal få se, I tillegg til meg selv, ja. se deres tolkninger av Morten Harket og a-ha. That's what I'll do. De gjorde den helt ubesværet. Ikke helt ubesværet, nei. Men de later som de kødder med det, men han kunne fint ha jobbet litt med stemmen og fått det der til på alvor. Ja, du skal få ta meg også et lite kurs etterpå for øvrig. Så skal jeg... Greit. Ja. Jeg vet ikke, Harket, om du også har hatt du har jo engasjert deg i tidligere konflikter også. Har du hatt en følelse av nettopp det at alt annet blir litt uviktig, selv popmusikk? Selv det, ja. Ja, det er klart det. Altså, du refererer nå først og fremst til Øst-Timor-satsingen min, og det tok jo sånn sett all min tid i en også lang periode. Det gjorde det. Og det er fordi det er riktig å gjøre det bare. Men du, klart, du går inn og ut av faser, føler jeg nok. For at når den kom til det punktet, kan du si, når det ble så allmenngyldig, de overgrepene som foregikk der, så var det ikke lenger behov for at jeg engasjerte meg. Altså, da betydde det ingenting om jeg var med videre. Og da var det naturlig for meg å trekke meg ut, egentlig. Jeg tror jeg fortsatt kan lede Sommeråpent selv om jeg sier lykke til. Så skal vi gå videre i sendingen.